ieri Anastasia fratrol sope. Idag skal vi lage pepperkakemann med kanel, som vil ikke synke, men svømme i vannet. Det er en kjempefin såpe for barna. For vår pepperkakemann vi trenger såpemasse, silikonform pepperkakemann, kanel, noen baseolje, hvit såpefarge, skjærebrett, kniv, glass og teskjeer og mikser. Som vanlig, kutt såpemassen og smelt den. Hvis det er din første såpe, kan du se mine andre videoer eller lese bloggen min for mer informasjon. Tilsett hvit såpefarge. Ikke glem å oppløse fargepulver i vann eller alkohol. Du kan hoppe over denne fasen, da blir såpen din mørkere. Tilsett kanel. Jeg har tatt for mye såpemassen, ca. 100 gram. Det er nok for 2 såper. Derfor tilsatte jeg ca. halv teskje av kanel. Og noen baseolje. Jeg tok avokadoolje som gjør huden mykere og beskytter den mot frosten. Nå er det tid for mikser. Visp såpemassen godt, slik at den fordobler i størrelse. Og hell i formen. Den er så luftig at 100 gram av såpemasse nok for 2 vanlige såpeformer. Vent ca. 15–20 minutter og ta såpen ut av formen. Du kan tegne øynene til pepperkakemann med hvit såpefarge og pensel, hvis du vil. Såpen vår er så lett og luftig at den flyter på vannet. Vår pepperkakemann er ferdig, og den svømmer i vannet. Ønsker dere kreativ såpestopping og god jul!